Hør etter, Darwin. Rob kommer til å knuse alle. Jeg har sett fremtiden. Ok, bevis det. Greit. Plukk opp et spill fra tilbudskurven. Ekstrem traktor racing. Anmelderen sier, her er en juksekode. Tast venstre forover, forover, høyre, forover, forover, inn i butikken der du kjøpte den, og be om pengene tilbake. Du kan forutse fremtiden. Ja, og ting kommer til å bli... Nei! Alt du sier kan forandre fremtiden på en grusom måte. Ja, men uansett hva du gjør i nåtid, skjer jo det uansett. Altså, du må bare vite at... Stopp! Jeg nekter å vite! Du har ingen ører, du dekker bare gjeldene dine. Du får ikke høre om fremtiden, men du vil ikke leve i den heller om du ikke kan puste. Nei! Forbered deg på å miste broren din. Vi skulle adoptert noe med større hjerne. Kanskje en gullerot? Nei, ikke denne gangen! Spiser du bildeler? Nei, vent litt. Rob tuller med poteten din? Rob tuller med meg? Ja! Hvor er han? Jeg ganner deg. Jeg vet ikke. Bare pass deg! Jeg skal knuse deg og alle du elsker! Han skal få mamma og pappa til å slå opp. Pass dere! Og nå skal du få miste dine. Nei, nå er det du som skal få miste. Eller, du taper. Unnskyld, jeg hadde faktisk hele dagen på å finne på noe bra å si. Nå gir du den til meg! Skal vi ikke kjøpe noen donuts? Å, samme det. Men jeg... Gumball, trikkstopp! Hei! Gumball! Hvordan skjedde dette? Alt begynte for lenge siden, da Rob... Det korte versjonen, takk! Fjernkontroll! Litt mindre kort! Ond rival prøver å ødelegge livene våre med en magisk universal fjernkontroll! Dick! Hva har vi gjort? Ja, livet blir sikkert ikke så annerledes for pappa. Sove hele dagen, vralte rundt, putte ting i munnen som ikke skal spises. Jeg mener, hva har vi gjort med fremtiden? Han har rett! Se for deg armen min som en tidslinje. Skulderen min er fortiden, og hånden min er fremtiden. Foreldrene våre var barn her, og vi ble født her. Men nå har de gått tilbake i tid, så da er de her igjen. Hva tror du det betyr for oss? Vi kommer til å forsvinne. Helt riktig. Godt tenkt. Det var veldig bra illustrert. Den delen der armen forsvant var tøff. Vi må finne den fjernkontrollen før vi forsvinner fullstendig. Hva skal vi gjøre med mamma og pappa? Akkurat det de gjør med oss. Liker du denne videoen? Hva med å klikke på spillkortet for å spille gratis spill fra denne serien og mye mer på Cartoon Networks nettside.